Jeg prøver at vi bare tar den bort der. Nå skal jeg gå bort der, og så skal jeg... Skal du, så kan du forsikte hvor jeg er her med blokken. Hvis vi får vi får den momentum. Den momentum som ønsker vi. Hvis vi får det her. Men ikke sånn. Det går ikke, det er godt. Ja, det var jo vant, men... Det er ikke så store. Nå, så båten sier kajen eller noe. Jeg skal stige frem til kajen. Det er ikke bra da. Nei, da får du bruke mye mer kraft. Du slipper det der vinglete greiene. Ja, for det som er tingene, at det å få tatt dette er det viktigste, for det at vi har muligheten for å ikke begynne igjen med de to bitene der. Så... Men dette er utrolig viktig det vi har fått gjort nå, da. Nei, ikke trekke nå. Men han er for stor. Nei, han er ikke det.